Deres kongelige høyhet, mine damer og herrer. Det er jo sånn at vi alle vet at verdensøkonomien de siste 10 årene er blitt stadig tettere vevd sammen. Og det skal vi altså være glade for. For det er gjennom spesialisering og globale verdikjeder så har vi fått tilgang til bedre og til billigere produkter. Og internasjonal handel påvirker vår hverdag hver dag. Og jeg hadde tenkt at jeg skulle gi dere 2 eksempler på hvorfor det er sånn. For det første, denne. Dere kjenner den. Vi har vel alle en dag glemt telefonen hjemme. Følt på den tomheten det gir. Eller har sett en tenåring skjelve i abstinens når de blir skilt fra telefonen sin. Det er noe som virkelig preger vår hverdag. Så er det altså denne dingsen. Men det er også sånn at vi alle vet at iPhone er et amerikansk produkt. Den er designet der. Programvaren er utviklet der. Så tror jeg vi også, de fleste av oss vet at den er satt sammen i Kina. Men det stopper altså ikke der. Flere har sett på hvordan du finner, hva du finner presset sammen i denne dingsen. Det er et akselerometer fra Tyskland. Det er batterier fra Sør-Korea eller Kina. Det er brikker, prosessorer og minne fra Taiwan. Skjerm og kompass fra Japan. Gyroskop fra Frankrike og Italia. Og nærkommunikasjonsbrikker fra Nederland. Og det er bare for å nevne noe av det som er inne i den bitte lille boksen. Mange av disse selskapene har jo igjen hentet sine innsatsvarer fra helt enda flere land i verden. For eksempel så er det altså sånn at kvarts fra Tana er inne i de fleste av verdens smarttelefoner. Så en bitte liten bit kommer fra Norge også. Så tenk over akkurat dette. Amerikanerne kan altså sende folk til månen. De kan sende rovere til Mars. Men selv verdens største og mest avanserte økonomi klarer ikke å lage en iPhone helt selv. I hvert fall ikke hvis de skal gjøre det til en pris som gjør at hver enkelt av oss har råd til å ha den i lommen. Mye av denne teknologien er rett og slett ikke mulig uten internasjonal handel. Et annet eksempel på betydningen av internasjonal handel kommer ikke fra deres eller min hverdag. Det gjelder noen andres, men den angår oss like mye. Og jeg tenker på hun jenten som fikk muligheten til å gå på skole, noe moren hennes ikke fikk. På familien som får se alle barna sine vokse opp, fordi barnedødeligheten har gått kraftig ned. På mødre som nå overlever fødsler, noe som tidligere var et av de mest risikable øyeblikkene i en kvinnes liv. Og på familier rundt omkring i verden som har mat på bordet hele året. På verdensbasis så er altså over 1 milliard mennesker blitt løftet ut av absolutt fattigdom de siste 10 årene. Tenk over det, 1 milliard mennesker. Internasjonal handel har gjort mer for mennesker i utviklingsland enn all verdens bistand har gjort. Handel har gitt arbeidsplasser og økte inntekter. Og jeg forteller dette fordi at i den diskusjonen vi har rundt omkring nå, så det er viktig å minne om at internasjonal handel påvirker folks hverdag. Den gjør det over hele kloden. Men det finnes et enda viktigere poeng i dette. Det er ikke slik at fattige har fått økt levestandarden på vår bekostning. Det er heller ikke slik at vi har økt vår levestandard på deres bekostning. Handel har gjort at vi har økt levestandarden vår sammen. Vi hadde ikke klart det uten hverandre, og det er helt grunnleggende. En effekt av verdens handel er at levestandarden vokser sammen. Derfor, og dette er viktig å understreke, fordi det er altså mange som prøver å skape et feilaktig bilde av at handel bare er et spørsmål om å fordele en gitt kake. Sannheten er at handel bidrar til å gjøre kaken større. Det betyr ikke at det ikke er utfordringer med handel. Økt konkurranse betyr at noen jobber flyttes fra et sted til et annet, fordi det rett og slett er mer lønnsomt.
totalt sett for verdensøkonomien og for folk er dette en gevinst, men noen taper. I tillegg er det fare ved internasjonal handel, at gevinsten av den tilflytter noen grupper, og at andre ikke får ta del i den. Og hvis det skjer, så kan det gi grobunn for motstand mot globalisering og handel, og det er nettopp det vi ser som tendenser i flere vestlige land. Derfor er det også behov for ikke bare å være tilhenger av internasjonal handel, men også skjønne de negative sidene, og at det er et nasjonalt ansvar for å jobbe med motvirke de mulige problemene som kan komme. Omstilling, endring og kompetanse for grupper som blir stående utenfor når arbeidsmarkedet endrer seg, hvis ikke de møter gode tiltak for å holde de inne. Derfor krever altså internasjonal handel at vi også har en bevisst nasjonal politikk for å sikre at ikke grupper i samfunnet taper selv om flertallet vinner. Det er også noen som prøver å skape et bilde av at vi kan samarbeide internasjonalt, men bare på de områdene som gagner oss selv. Noen vil kalle det å sette norske interesser først, eller amerikanske, svenske, brittiske eller tyske. Det er egentlig bare to viktige problemer med et sånt resonemang. For det første er noe av gevinsten av internasjonal handel at vi får økt konkurranse, at vi får mer effektiv produksjon, at vi øker innovasjonen også her hjemme. For det andre så bygger jo dette resonemanget på at den helt, synes jeg, litt spesielle ideen at også andre land skal synes det er en god idé å sette dine interesser foran sine egne. Sånn er det jo ikke. Sånn er det heller ikke i hverdagen vår. Hvis du vil at naboen skal ta inn posten din når du er på ferie, så må du faktisk tilby å ta inn posten hans når han er på ferie. Hvis alle skal begrense internasjonal handel og samarbeid til det de selv tjener mest på, så blir det jo knapt noe igjen å enes om, og da taper vi alle. Og jeg har særlig problemer når jeg hører dette resonemanget fremført fra nordmenn. Er det én ting historien har lært oss, så er det at Norge er et land som tjener på handel. Vi gjør det med fisk, vi gjør det med is, med skipsfart, tømmer, aluminium, olje, gass, laks, disse dager høyteknologisk maritimt utstyr, og vi tjener når vi importerer varer, bare for å nevne noe. Handel som gir trygge jobber og som betaler for vårt velferdssamfunn, sånn som vi har det i dag. Og som en liten og høyt spesialisert økonomi, er det få land som har mer å tape på proteksjonisme og mer å vinne på åpne markeder og regelbaserte handelssystemer enn det Norge har. Og derfor er også EØS-avtalen så viktig for oss. Som i hver avtale så er det selvfølgelig ting jeg kunne tenkt meg annerledes. Som høyrepolitiker så synes jeg at EU godt kunne regulert mindre i en hel rekke saker. Men vi må også se på hva er alternativet. Schweiz, vi har to fullskala forsøk egentlig for øyeblikket pågående i Europa om det. Schweiz har forsøkt å regulere sitt forhold til EU gjennom bilaterale avtaler. Det er ikke blitt mindre enn 120 stykker så langt. Ordningen er byråkratisk og har skapt misnøye både i Schweiz og i EU. Nå er hele forholdet i spill med potensialet med store negative konsekvenser for arbeidsplasser og verdiskaping i Schweiz. Storbritannias problemer kjenner vi alle, og taler egentlig for seg selv. En beregning fra det britiske finansdepartementet antyder en negativ effekt av brexit på bruttonasjonalprodukt på mellom 2,5 og 9,3% de neste 15 årene. Avhengig av hvor tett samarbeid Storbritannia har med EU etter at de har gått ut. Jo tettere samarbeid, jo mindre tap. Det er vel kanskje en av grunnene til at mange nå ser at det er noen gode ting ved EØS-avtalen. Og tapet, sånn som man da beregner det her, betyr tap for oss alle sammen. Det betyr lavere lønninger, mindre kjøpekraft, færre arbeidsplasser, en svekket offentlig sektor. Og vi skal huske at rundt 3/4 av norsk eksport går til EØS-området. 100 000 arbeidsplasser nyter godt av det vi får ut av EØS-avtalen.
Det gir norske bedrifter og husholdninger tilgang både til varer og tjenester som både er større og mer i større utvalg, og har lavere priser enn uten EØS. Det er ikke en perfekt avtale, men hvis du ser utover verden, så er jeg ikke i tvil. EØS-avtalen er verdens beste handelsavtale. Og heldigvis så ser det ut som det norske folk faktisk er enige. I en ny meningsmåling var oppslutningen om EØS-avtalen historisk høy. Og så må vi huske at hvis vi i Norge får problemer med vår eksport, så rammer det ikke bare eksportnæringen. Under oljekrisen så vi tydelig hvordan problemer i en næring spredte seg. Restauranter og hoteller ble rammet. Det samme med bygg- og anleggsnæringen. Kommunene på Nord-Jæren tapte skatteinntekter, måtte kutte budsjetter, og boligprisene falt. Derfor er det sånn at hvis det skapes usikkerhet om EØS-avtalen, så skaper det ikke bare usikkerhet om jobben i eksportnæringene, det skaper usikkerhet for hele det norske samfunnet. Dårligere handelsbetingelser har en betydning for Norge. Det vil bety lavere lønninger, færre jobber, mindre offentlig velferd. Derfor synes jeg vi må si det enda tydeligere fremover, at EØS-avtalen bærer norsk velferd. Men når det er sagt, så har jeg lyst til å legge til noe som nesten er like viktig. Hverken EØS-avtalen eller internasjonal handel i seg selv er problemfritt. Det gjelder både EØS-avtalen og det gjelder andre avtaler vi gjør. Fredsprisvinneren Denis Mukwege minnet oss nylig på at metaller utvunnet i den lovløse delen av Kongo med store menneskelige lidelser brukes i elektronikk vi bruker daglig, i elbiler og i den mobiltelefonen som jeg snakket om tidligere. Internasjonal handel er ikke i seg selv en garanti mot totalitære systemer, mot korrupsjon, overgrep og maktmisbruk. Det er en av grunnene til at vi internasjonalt må samarbeide om mye mer enn bare handel. Og derfor har FN også etablert 17 bærekraftsmål, fordi man skal se sammenhengen mellom hva verdiskaping, miljøhensynene og velferdsutviklingen er, og betydningen det fremover. Her hjemme har vi for eksempel erfart hvordan grenseoverskridende arbeidslivskriminalitet har utfordret seriøse virksomheter, presset de laveste lønningene ytterligere ned. Vi som er opptatt av handel må være de første til å anerkjenne disse problemene. Og vi må være offensive i vår innsats også for å løse denne typen problemer. Vi må jobbe internasjonalt for at vårt forbruk ikke baseres på utnyttelser av mennesker i fattige land. Så her hjemme så skal kjeltringer i arbeidslivet nå en helt annen innsats nå fra myndighetene de fikk på få år siden. Det sørger vi for blant annet gjennom et godt trepartssamarbeid. Vi er på hugget. Vi tilpasser stadig innsatsen ettersom utfordringene endrer seg. Vi kan også bli flinkere til å jobbe sammen i trepartssamarbeidet for å løse utfordringer og uenigheter her hjemme. Det ville være en stor fordel om partene kan finne konstruktive løsninger i fellesskap. Av og til så kan jo det å finne kompromisser sitte litt langt inne. Men er det noe som virkelig kjennetegner fremveksten av vårt velferdssamfunn, så har det vært evnen vi har til å finne kompromisser som har stått seg. Derfor har vi også mestret det å ha en internasjonal orientert økonomi bedre enn mange andre land har. Vårt system er egentlig i seg selv en form for kompromiss mellom marked og stat og mellom individ og fellesskap. Vi er kommet dit vi er fordi vi har klart å omstille oss når markedene ute har utfordret oss. Vi vet at fremtiden byr på enda mer av dette, mer omstilling. For samfunnet så er jo det viktig og positivt. Men for den enkelte skal vi aldri glemme at det kan være tøft. Ny jobb, ny utdannelse, kanskje flytte. Vi har gode ordninger for å hjelpe arbeidsledige i Norge. Vi skal fortsatt ha det. Og nå må vi jobbe med et utdanningssystem som også jobber med voksne i arbeidslivet som møter disse omstillingene. Regjeringen oppretter nå bransjeprogram for å sikre økt satsing på kompetanse i de mest utsatte bransjene, hvor dette ikke allerede fungerer. Dette er også en viktig del av å sørge for at alle i Norge fortsatt kommer godt ut av en økonomi som er basert på frihandel. En del av kompromisset vårt.
Vi kan ikke ha et system hvor grupper får fordelen, og noen grupper får fordelen, og andre taper. Det holder ikke at kaken blir større handel. Det er også viktig hvordan vi har politikk for at vi deler den. Skal vi bevare oppslutningen for EØS-avtalen, som bærer av vår velferd, så må vi altså også være med på å lage politikk som sørger for at alle får del i fordelene. Det er et kontinuerlig arbeid, siden teknologi, handel og markeder stadig endrer seg. Men det er også sånn det blir i fremtiden. Men klarer vi alle å hegne om EØS-avtalen, så ligger rammevilkårene for norske bedrifter og grunnlaget for vår velferd i hvert fall fast. Og derfor er det sånn at vi må hegne om internasjonal handel for å sikre at handel ikke kun baserer seg på teknologien og bedriftenes premisser, men utformes for å sikre miljø og velferd til hele verden. Derfor trenger vi regelbaserte systemer for internasjonal handel, men også mer politisk samarbeid og arbeid for å løse de andre utfordringene i verden. Disse tingene går hånd i hånd og er helt nødvendige hvis dette skal bestå. Takk for meg.